Hei, i denne leksjonen skal vi lære litt om noen egenskaper ved andregradsfunksjoner. Dette gjelder også høyere gradsfunksjoner enn andregrad, men det er andregradsfunksjoner vi skal konsentrere oss om i matematikk 1P. De egenskapene vi skal se på, det er nullpunkt, toppunkt og bunnpunkt. Det er noen punkter som vi kan finne på en andregradsfunksjon, eller på grafen til en andregradsfunksjon. Og jeg har illustrert det med en figur her. Vi ser at nullpunktene, det er de punktene der grafen skjærer x-aksen. Og bunnpunktet, i det tilfellet her, det er det punktet der hvor grafen når dalbunnen sin, i det tilfellet her. Hvis grafen vender den andre veien og har en fjelltopp i stedet, så har vi det vi kaller et toppunkt. Når vi skal svare på spørsmål om hva nullpunktene og bunnpunkt eller toppunkt til en graf er, så skal vi skrive det på den måten som jeg har vist her. Til den grafen som er på tegningen her, så ser vi at det første nullpunktet, det ligger der x er lik 1. Da kan vi skrive at nullpunktene ligger i x lik 1 og x lik 3. Siden nullpunktene alltid ligger langs x-aksen, så vil de ha null, eller verdien 0 på y-aksen. Det er derfor det heter nullpunkter. Og vi trenger derfor ikke å skrive y-verdien til nullpunkter. Men bunnpunktet her, det bør vi angi med koordinater, sånn som jeg har gjort her. Det bunnpunktet her, det finner vi i koordinatet på x lik 2 og y lik minus 1. Og det skriver vi sånn, parentes, minus 2, komma 1. Så da har vi funnet nullpunktene og bunnpunktet til den grafen her. Men vi kan også være interessert i å finne toppunkter, hvis vi har en annen type graf. Vi skal se på en annen graf her. Her har vi en graf som er vendt andre veien. Og her har vi da nullpunkter og et toppunkt i stedet. Nullpunktene finner vi altså alltid langs x-aksen. Så nullpunktet her ligger i x lik minus 1 og x lik 4. Da kan vi skrive det som svar. Toppunktet her, det er litt mer plundrete å lese av direkte. Så derfor har jeg juksa litt på forhånd og brukt GeoGebra her for å finne koordinatene til det toppunktet. Koordinatene til toppunktet her, det er 1,5. Det kan vi jo kanskje se her da. 1,5 og 6,25. Og da skriver vi at nullpunktene er lik x lik minus 1 og x lik 4. Og toppunktet er i koordinatene 1,5 og 6,25. Etterpå skal vi se på hvordan vi kan bruke GeoGebra til å finne nullpunkter på topp- og bunnpunkter. I GeoGebra så kalles topp- og bunnpunkter for ekstremalpunkter, som jeg har skrevet i parentesen her. Før vi gjør det, skal vi bare se på et eksempel som viser at de her bunn- og toppunktene, de trenger ikke nødvendigvis være der hvor grafen er lavest eller høyest. Vi kan ha en graf som ser sånn ut. Dette er ikke en andregradsfunksjon, dette er en tredjegradsfunksjon. Og funksjonsuttrykket til denne grafen her er f av x lik x i andre, men tredje, og minus 3x. Hvis vi tegner den grafen, så får vi det som ser sånn ut. Og da ser vi at grafen den fortsetter jo nedover her, nedover i det uendelige, og grafen fortsetter oppover her i det uendelige. Men topp- og bunnpunktene sier vi likevel er der hvor grafen har en lokal fjelltopp eller en lokal dalbunn, sånn som vist her.
Da skal vi gå videre og se på et eksempel. Og vi skal da tegne grafen til funksjonen f av x er lik x i annen pluss x minus 6. Og så skal vi finne nullpunktene og bunnpunktet til den grafen, som heter f da. Da skal vi åpne GeoGebra. Og når vi tegner grafer i GeoGebra, så husker dere sikkert nå at da skriver vi bare inn funksjonsuttrykket i feltet her nede. Da skriver jeg nå inn det funksjonsuttrykket vi hadde. F av x er lik x, opphøyd i andre. Og for å få den her lille opphøyd i-merket, det ser ut som en lite hustak, så trykker jeg shift, og så trykker jeg den tasten som har det tegnet. Det ligger rett ved siden av enter-tasten på tastaturet. Og så var det pluss x og minus. Jeg skal bare sjekke på eksempelet her at det stemmer. Ja, det var det vi skulle ha. Så trykker vi på enter, og så får vi tegnet grafen. Og da ser vi her at nå må jeg justere aksene litt for å se hele grafen, for å kunne se bunnpunktet. Da velger jeg flytt grafikkfelt, og så trekker jeg her i aksen, sånn at vi kan få se hele grafen. Der. Den flytter hele grafikkfeltet litt. Om vi gjør sånn, så får vi litt flere punkter på y-aksen. Sånn. Da skal vi finne nullpunktene først. Vi kan jo bare lese dem av. Det er ikke så vanskelig. Her ser vi at nullpunktet er x lik minus 3. Og her ser vi at nullpunktet er x lik 2. Så på en oppgave så kan vi bare markere de punktene på grafen vi har tegnet. Hvis vi har tegnet på ark, for eksempel, så markerer vi bare punktene i grafen. Og så skriver vi en svartekst under, der vi skriver at nullpunktene er i x lik minus 3 og x lik 2. Men vi kan også få GeoGebra til å tegne inn nullpunktene for oss. Og da kan vi skrive inn kommandoen nullpunkt her, og da ser vi at da kommer det opp ulike valg når jeg begynner å skrive. Og da kan jeg velge nullpunkt for et polynom, som er den funksjonen vi har, eller vi kan velge nullpunkt med andre verdier her, eller med andre funksjoner. Da skal jeg få feil, da var jo ikke den jeg skulle ha. Jeg skulle ha den første her, nullpunkt polynom, og inni den blå merket teksten her nå, så skal jeg skrive navnet på funksjonen som vi skal finne nullpunktene til. Og navnet på funksjonen her, det er f. Det er det vi har skrevet inn her oppe. Hvis jeg hadde skrevet g av x, for eksempel, så hadde navnet vært g. Nå har vi f. Så trykker jeg enter. Og da ser vi at GeoGebra tegner to punkter for meg i nullpunktene. Og så kommer koordinatene opp her. Så skal vi finne bunnpunktet. Det er ikke så lett å lese av som nullpunktene var. Så her er det fint å få GeoGebra til å finne det nøyaktige for oss. I GeoGebra er det ingenting som heter toppunkt eller bunnpunkt. Der brukes samlebetegnelsen ekstra malepunkt i stedet. Så hvis jeg begynner å skrive ekstra malepunkt, så kommer det opp noen valg som dere nesten kan se her, og da velger jeg det første, ekstra malpunkt polynom. Da skriver vi fortsatt f her, for navnet på grafen vår er fortsatt f. Trykker jeg på enter, da får vi et punkt her, ser dere. Hvis jeg flytter litt her nå, så ser vi koordinatene til det punktet. Minus 0,5 på x, det må jo stemme, og minus 6,25 på y, det ser jo fint ut. Det vi kan gjøre nå, hvis vi skal bruke den grafen jeg har tegnet her i et svar, det er at vi kan trykke på fil, eksportere og kopiere grafikkfeltet til utklippstavla. Hvis jeg trykker på den, så blir selve grafen og koordinatsystemet kopiert. Så kan vi lime det inn
i for eksempel et Word-dokument etterpå. Da kan vi skrive en svartekst under det bildet som da blir limt inn. Da håper jeg at dere har fått et innblikk i det her med toppunkt og bunnpunkt og nullpunkter. Så må dere merke dere da at i GeoGebra så heter topp og bunnpunkt ekstremalpunkter. Lykke til med arbeidet!